Commander Carl Hamilton. I read your file. Impressive. Ja, nå kommer jo sesong 2 av Hamilton. Hva kan vi forvente oss I denne sesongen? Mer action, mer spenning og ja, litt mer sånn ekte krimsjanger på en måte. Hvordan det å spille I en svensk serie og måtte snakke svensk flytende? Har det vært en utfordring? Altså det å snakke svensk og være Hamilton for meg har vært en kjempekul utfordring. Ja, det jo bare kjempegøy som nordmann å få den rollen I det hele tatt. Og så har det jo, det klart at det å spille på tanspråk en utfordring med det, jeg synes jeg gøy. Det har jeg prøvd før med dansk, og det har vært veldig gøy nå med det svenske. Så første sesong 1, jeg brukte sikkert 4 år altså. Fra jeg var på første casting og fikk rollen til første opptaksdag med å jobbe med språket. Mm. Tror du det noe håp for en sesong 3? Ja, jeg tror det ser lovende ut, men vi får se. Det jo alltid sånn, det I støpeskjeen I hvert fall, men det ikke helt, jeg tror ikke det helt godkjent enda. Og så ble du jo pappa for noen år tilbake. Hvordan det å kombinere skuespilleryrket med småbarnslivet? Det topp. Det det ekte actionlivet. Foregår på hjemmebane. Vet aldri hva som skal skje, hvilke farer som lurer bak en hvert hjørne. Når man plutselig bare blir bombet fra høyre og venstre. Så det topp. Det helt... ja, det det beste som har skjedd med, altså. Det topp. Har du ikke planer om flere? Flere barn? For det ikke godkjent heller. Det sesong 2 ikke godkjent der enda helt heller. Forløpig kjører sesong 1 på, det går glimrende. Sesong 1 har det veldig bra. Og trives I glansen alene, på en måte. Og får veldig mye god oppmerksomhet.